Subaru-vær. Polare lavtrykk, ikke bare å leke seg med. Oi, så. Jeg må finne ut om drivstoffet har vokset. Ja, så man ikke mye. Få ha den her, det blir vel kanskje spennende. Jeg har ikke lyst til å starte den traktoren med sommerdiesel på. Det er det som er på den. Så jeg vil gjerne finne ut om det er blitt voksdannelse i tanken før jeg prøver å starte den. Men vi kan jo se på dieselfiltrene. Se hvordan det ser ut der. Tja. Det ser greit ut. Det ser ikke ut som det er noen voksdannelse der. Jeg vil finne ut hvordan det ser ut i tanken. Helsike. Der datt den her til Narnia. Farske da. Ja. Jeg finner vel til våren. Jeg berga den. Der kom han. Yes. Truls Volvo 1.0. Ok. Nå må vi se om jeg klarer å se inn her. Om jeg klarer å få dere inn i tanken, det vet jeg ikke, men vi får prøve. Ja, jeg har satt opp den her endoskopet. Og så får vi se ned i tanken her. Hvordan det ser ut. Om vi blir å se noe, det vet jeg ikke. Det her tror jeg blir å gå dårlig, skal være helt ærlig. Får ikke noe lys ned der. Og så er de her kameraslangene her, de er jo så søkkestive. Se om jeg klarer å bøye den. Der har vi botten, tror jeg. Der har vi botten. Jeg vet ikke. Her tror jeg tapper denne tanken. Jeg er usikker. Jeg klarer ikke å få et klart bilde på. Den jævla slangen her, den kameraslangen, den vrir seg hele tiden, så jeg får ikke noe ordentlig bilde. Vi driter i det. Vi tapper tanken. Nå skulle du ha begynt å rente diesel her. Det gjør det ikke. Mye rust i tanken, tror jeg. Ja, det ser noe klar ut. Det lukter noe rett. Og det er like greit å bare få det byttet. Tilfelle råtefølge. Nå tapper jeg hele greia. Og så har jeg på vinterdiesel. Unødvendig. Kanskje. Mest sannsynlig. Men jeg liker å være før det var. Hilsen han som ikke gjorde klar traktoren før vinteren. Diesel nedover armen. Deilig. Sånn. Da setter vi på påfyllingsrøret, og så fyller vi på. Får vi se. Han er cirka 3 minus nå. Og så er det et polart lavtrykk som kommer inn over oss. Nok et polart lavtrykk. Så jeg er alt for sent ute med det her. Fyr her!
Oljetrykk og fine ting. Bare la den varme seg. Mørkt og fint. Sånn, det var det. Unødvendig vil nok mange si. Vel, helst være sikkert sånn at man ikke plutselig står med traktoren og motoren har stoppet på grunn av at det vokser i diesel. Og det her, ja, jeg burde ha tenkt på det tidligere. Jeg burde ha tenkt på det i høst. Byttet ut dieselen, eventuelt blandet den ut, men det ble jo ikke sånt. Så, der har jeg for å ikke følge med. Det som nå er saken, er at jeg må få av lasteren. Jeg må inn i garasjen med traktoren. Jeg må få montert lys på den. For jeg har bare langlys på den nå. Jeg har ikke noe arbeidslys, hverken frem eller bak. Alt det der er råtnet bort på rot. Så det må fikses. Og den traktoren jeg har brukt tidligere, det har vært en masse i Ferguson 135. Men den er selt, så den kan jeg jo selvfølgelig ikke bruke nå da, til å frese med. Og så må jeg få på kjettingene, og så fresen. Så der er en del arbeid som gjenstår. Men alt det her det vil komme til å ta litt tid, for ja, ting skal gjøres. Ja, det er ikke alt man har tid til. Så jeg må bare ta tida til hjelp. Bra med is på ruta. Jeg brukte sånn her ice remover fra Turtle Wax. Men det tar en stund for isen er borte. Det hjelper på, men jeg har ingen vindusvisker. Så det må jeg også prøve å få fikset. Jeg har rustet fast inni der. Ja, da tar jeg kvelden nå, for nå er jeg sliten. Været som er nå, så er ledd og muskulatur, det er helt på luggeføre, så det er mye verk. Så jeg skal ta og fortsette i morgen. Da skal vi prøve å få traktoren inn i garasjen, og så få satt på arbeidslys. Og se om jeg finner ut hva som er feil med nærlysene. Det lyser ikke, kun langlys. Og jeg må få montert en vindusviskemotor. Jeg håper den jeg har liggende fungerer. Den som står på traktoren her, den er stakk. Den er veldig stakk. Den er rustet fast, antageligvis. Så der er en del som må gjøres. Men da ses vi til i morgen. Jeg tror vi får begynne med de bryterne til arbeidslysene. Her er for redskap, og her er foran. Og her er for roterende arbeidslys eller roterende varsellys. Framme har jeg langlys, så jeg ser ikke det som noe sånn hast med å få montert de arbeidslysene framme. Det er liksom bak, fordi at nå når vi har mørketida, så er det veldig gjevt med litt arbeidslys bak, slik at man ser hva man holder på med når man freser. Så jeg skal prøve å få av de her, og så
og så få montert på nye. Her kommer bare en kabel. Så må man bare jorde i den her da. Jeg vet ikke. Jeg er ikke så god på sånne her bilelektro og traktorelektro. Ja, sånne billige LED-lamper fra Biltema. Og de her skal jo egentlig stå sånn. Men det får jeg jo ikke gjort her, så jeg blir å montere dem sånn. Så blir de å, jeg vet ikke hvordan de flombelyser. Står det noe kanskje her i bruksforvirringen. Hvor la jeg nå den? Bruksforvirring. Man blir bare forvirret av det. Den er borte. Det har vi se. Står bare hva som er jord og pluss. Så ingenting som er som en sløv kniv, hæ? Ok, så den har en gang i tiden vært gul. Ser dårlig ut. Jeg tror jeg tar den litt lenger bak. Oi. Se om jeg har noe elektrospray. Elektrospray har jeg, men ikke noe mer drivgass. Yep. Så planen er å få den på pluss, og så den der skrudd fast der. Men jeg synes jo det var litt lite det her, men ta og ha på sånne ting. Jeg husker ikke hva det heter. Dette er jo ikke noe permanent. For denne høyta skal jo skrotes til neste år. Det gjør nesten litt ondt å si det. Nei, den blir kanskje ikke skrotet i så måte, men den blir nå ikke brukt mer. Av meg i hvert fall. Kanskje for å hente deler av det eneste. Jeg liker å ta krempestrømpen helt ut på, sånn at den beskytter. Herreve så passet det høvelig, for da fikk jeg jo beskyttet hele greia her. Derifra og til hit. Jeg bruker å slå ned varmen på det her, for det er ikke noe vits i å ha det på 6666 grader. Det jeg har gjort nå, jeg har strekt jord rett ifra batteriet. Den har jeg her. Så kobler vi den sånn. Så kobler vi den sammen der. Når jeg slår på tenninga og drar ut spaken, så skal det bli lys. I teorien. Tenninga på. Arbeidslysredskap.
Ingen lys. Der var det ikke lys. Jeg får se litt i instrumentpanelet. Det jeg har funnet ut så langt, det her er sikringen for arbeidslys. Men her stod det 8 ampere, det skal være 16 ampere, så jeg byttet den. Jeg gjorde ren kontaktene her, og ingen forskjell. Så tok jeg ut den bryteren her, eller jeg løsset den. Og det er den her. Og den heter da for Bosch et eller annet. Jeg ser det at de kontaktene er veldig skjetten, litt eiratt. Så det kan være der. En annen ting jeg har testet, og det her er litt vanskelig å få til med en hånd, men jeg skal prøve. Vi ser den kabelen der. Den kabelen heter B11. Den går bak til arbeidslys. Og hvis vi ser da her på det her L-skjemaet, skal vi se her. Der har vi B1, 16 ampere, det er et arbeidslys. Den går bort hit til B11. Altså, kabelen er merket med B11. Og det er en fin ting som Volvo har gjort. De merker kablene slik. Så dere ser en rød der, B11. Så, det jeg har gjort, jeg har festet en krokodilleklemma i kabelen der. Den går bort til hit, til den, som igjen går til multimeter. Så stiller vi det inn på om. Man klarer å få det her til å ligge. Så tester vi da om vi har lyd. Da har vi. Så jeg prøver å få testet her med på den her pluggen, for den går bak der til lysene. Ok, så vi har signal bak til arbeidslyset. Da er min teori at det er den her bryteren som er dårlig. Og der er en del sånne strømkyver som er koblet på. Jeg er ikke glad i dem. Jeg liker dem ikke, for de blir til slutt strømtyver som tapper batteriet. Men jeg skal ta oss og gjøre rent her, og så prøver vi på nytt. Da har jeg tatt ut bryteren, og så har jeg festet de her polene til multimeteret i der som de ledningen sto. Så bare forsikre oss om at de er fast. Så nå når jeg skal trekke ut den her, så skal den begynne å pipe. Og det gjør han, men det er litt dårlig kontakt. Skal se når han åpner den her. Men før jeg åpner den, skal jeg ta og avmantle litt mer på ledningen, og så få litt fersk cover, sette på plass, og så teste på nytt. Sånn, skal vi se. Da har jeg fått koblet på igjen. Tenningen står på. Men ingenting fram dit. Ok. Jeg jakter feil ende, rett og slett. Den ledningen her, den går jo til den kontakten her. Den ledningen går også opp der. Så kommer den, vi ser inni der, og rikler på ledningen. Så den ledningen, den går ned her. Der datt halve verktøyhaugen.
Og så går den opp her. Så kommer den opp der. Denne kabelen. Og den går opp her, og til den her. Ok. Men den kabelen der skal ifølge elskjema hete 212. Og den går ned her og fram i der. Der kommer det gul ledning inn i. Og hvis vi ser på den her, så har vi 212 der. Den er nummer 51. 51 er skarvkontakt 210. Det er altså det den pluggen heter. Hvordan i Guds navn får de slått på arbeidslysene da? Det må jo være en bryter for det. Og her er jo arbeidslys redskap, roterende varsellys, arbeidslys foran. Klart, arbeidslys redskap, det sier seg jo selv at det her er jo for redskap. Det peker jo ned mot redskap. Kikk litt i instruksjonsboka. Nummer 34, strømstellere, redskapsbelysning. 34 har vi jo der. Og da skulle det være den der. Den går ikke. Ok, den her knappen, den er dønn fast. Og når jeg prøver å skru av her, så følger hele kontakten med. Så den får jeg ikke av, uten å ødelegge den. Og her er jo den instrumentpanelet som tilhører den hytta her på å renovere. Der er den kontakten ødelagt. Så jeg kan jo ikke bruke den. Men i og med at vi vet at den bryteren her fungerer nå, og at det er kontinuitet mellom A og B, altså begge endene. Så tok jeg og ordnet en lask herifra, bort til der som den sikringen er for arbeidslys, der som B11 er. Og når jeg nå da tar den bryteren, trekker den ut, tada! Da har jeg lys bakover. Men her er rett, det vet jeg ikke. Nå vet vi at da har vi lys på den siden i hvert fall. Men har vi lys på andre siden? Det er jo spørsmålet. Sånn, da har jeg koblet opp på andre siden også. Jeg har brukt batteriet som jord, bare for foreløpig. Og vi har lys. Vi har lys bakover. Lys der. Og lys der. Ja, det er jo ikke pent akkurat. Og det her er bare midlertidig. Samme bak. Det er bare midlertidig. Jeg skulle gjerne ha de løktene opp på taket, eller sånn som framløktene sto, men det får være. Det er mulig jeg kanskje prøver å fikse den også. Men jeg skal først sjekke om jeg har pærer. Hvis jeg ikke har pærer for den, så spørs det om jeg gidder å fikse det nå. Jeg skulle jo gi meg for i dag, men jeg fant ut at jeg måtte nå prøve å fikse den her. Jeg tok det for gitt at pæra var gåen, men kablene var jo knekt og sletten av, så nå får man jo litt arbeidslys ned til redskapet. Der er arbeidslysene og redskapslysene. Så det er ikke rare solgløtt ut av det.
Men det duger.
Ja, da er lysene på, fresen er på, kjettingene er på, men ikke vindusviskermotoren. Og det kommer i en annen video. Jeg har rett og slett ikke tid til det nå. Nå skal man reise bort på juleferie, og da er det bare å slippe arbeidet. Fresen den må jeg justere, for den er litt feiljustert i forhold til denne traktoren. Så det tar jeg etter hvert. Om du ønsker å se flere videoer om denne traktoren der jeg plages og pjesker med den, så er det bare å abonnere på kanalen. Trykk gjerne liker, og ring denne bjella, så får du et varsel når at jeg legger opp en ny video. Og legg gjerne igjen en kommentar. Da gjenstår det bare å ønske dere et riktig godt nyttår, og takk for det gamle. Takk for at dere så på.